God kveld, mitt navn Espen Teigen, og velkommen til Dagsorden, torsdag 5. september. I dag har jeg med meg Kristian Skaug, og vi har mye på tapetet. Velkommen, Kristian. Takk for det. Vi må jo starte med kanskje noe av det viktigste i dag, nemlig at vi Document har blitt politianmeldt. Arbeiderpartipolitiker og mangfolds- og integreringsrådgiver Karim Tahir har politianmeldt Document for det han omtaler som hatefulle og diskriminerende ytringer. I en kommentarartikkel publisert hos Document den 31. august, så ble det skrevet med titelen «Olavsfest hyrer muslimer i styre og stell». Så ble det skrevet om nyansettelsen av Karim Tahir som mangfolds- og integreringsrådgiver til den store Olavsfesten i Trondheim. Og det ble gjort et poeng ut av at festen, som er en tusenårig kristenarv i Nidaros, da har ansatt flere muslimer, både styre og som rådgivere. Og det er jo litt spesielt med tanke på Olav den Hellige og hva som blir da feiret under Olavsfesten. Men denne artikkelen ble litt sterk kost for Karim Tahir, som er arbeiderpartipolitiker, og jevnlig skriver mye i Adresseavisen og andre plasser, hvor han skriver mye om både islam, mangfold og alle de her debattene som preger da nåtiden. Hva synes du om det som han har skrevet, Kristian, og er det noe hold i denne anmeldelsen? Ja, nå skal vi vel være forsiktige med å gå alt for konkret inn i denne ene saken, da, siden han nå har valgt å gjøre dette her til en sak for strafferettsapparatet. Men det vi kan gjøre er jo å snakke litt generelt om det fenomenet da, som dette sammenstøtet mellom han og oss representerer. Og det fenomenet har så mange sider at hvor skal vi begynne? Altså det at for eksempel at feiringen av Olav den Hellige, Olavsfest, kristningsjubileet og så videre er noe som da involverer muslimer, ateister. Det er jo en side av denne saken. Altså den norske kirke og mesteparten av det resterende, skal vi si, offisielle kristen-Norge da, er ikke lenger spesielt kristent, det må det være lov å si. De har hengitt seg til en slags multikulturell, multireligiøs mangfoldssuppe, som egentlig ingen liker særlig godt, tror jeg, men det er det at i denne suppa da, så er det ganske komfortabelt å oppholde seg. Man kan få verv, synlighet og så videre. Dette er jo, skal vi si, det nye Norge som forsøker stappet ned i halsen på oss, altså, som de færre av oss liker. Mm. Og det er klart, da har Bente Hårstad gjennom en serie artikler over lang tid valgt å sette fokus på dette fenomenet. Altså hvorfor skal man ikke feire kristningen? Hvorfor skal man ikke feire Olav den Hellige? Hvorfor skal man gjøre dette til noe helt annet? Og involvere en rekke forskjellige muslimer? Det er en side av det. En annen side av dette er jo at jeg får nesten sitere din tidligere sjef, Sylvi Listhaug, som en gang fikk veldig masse kjeft, fordi hun hadde brukt dette uttrykket gullstol, at det er en del innvandrere som kommer på gullstol til Norge, ikke sant? Og det er litt sånn, ja, populistisk uttrykt, men det var jo et poeng at i Norge så har vi et fenomen, særlig i offentligheten, i makteliten, medieliten, som vi kan kalle for altså, omvendt rasisme, de lavere forventningers rasisme. At du er veldig rede til å alltid understreke hvor fantastisk flinke og dyktige innvandrere er. Man forfremmer dem da til verv, gir dem priser og så videre, publiserer deres litterære produksjon. Mm. Med en parathet som jeg tror sikkert ganske mange nordmenn da, med lignende ambisjoner ikke får med samme letthet. Mm. Og da er det kanskje sånn at de som
de som blir gjenstand for denne formen for behandling, da, de tenker vel at ja, ok, jeg er et verdsatt medlem av det nye Norge. Jeg har, hva var det Gerdli Valla kalte det, mektige venn, da, ikke sant? Så da tenker man, ja, ok, disse hersens dokumentfolka som ja, ikke synes så veldig godt om dette nye Norge, da, som er i støpskjeen, de får vi da prøve å svekke så godt vi kan med de midler vi har. Og da er det jo noen som bruker stygge ord, og det er noen som bruker PFU, og det er noen som bruker politi, da. Det er ikke så ofte det skjer, det er vel ikke første gang, men altså, skal vi si, det pågår jo en kulturkrig, da. Det kan vi si. Og vi står i den, og vi er jo ikke overrasket, ikke spesielt rystet heller. Dette er sånn det nye norske samfunnet er blitt, da. Du har en autoritær dreining som da går litt på bekostning av oss som ikke så lett bøyer oss for noen autoriteter, da, kan du si. Det er, ja, så det her er det et langt lerret å bleke, altså, hvis vi skal analysere alle sider ved denne anmeldelsen. Ja, det kan man trygt si, og resten av norske media har jo abdisert fra ansvaret med å ikke bare diskutere de her type problemstillinger, sånn som jeg synes jo den artikkelserien til Bente Årstad har vært veldig bra, med at du har belyst at hvorfor er det sånn at vi trenger å hente inn en rekke muslimer til å gjennomføre Olavsfest. Og det er helt uavhengig av om du er kristen eller om du er muslim. Det handler jo bare mer om hva er det som har skjedd med den delen av Norge som forvalter vår kultur og kulturarv. Akkurat som at man nylig hadde forslag fra Sunniva Gylver, eller hva vet jeg, den presten som da foreslo at man skulle ansette muslimer i kirka også, som en del av drive med aktiv forkynnelse av islam, da, på kirkens vegne. Og da, det er en kulturkrig, definitivt. Og så samtidig så har man det at det er jo ansatt veldig mange mangfoldsrådgivere, integreringsrådgivere, og funksjonær folk, altså sosionomstillinger og alle mulige forskerstillinger også, som er knyttet til en sånn voldsom offentlig sektor, og den er jo utvidet fra offentlig sektor med tilskudd og alt mulig. Og da er det jo betimelig å stille et par spørsmål om hva de driver med. Og så er det jo da sånn, det som også kommer frem i et par av de her artiklene, og som også jeg skrev om da jeg skrev den helt sånn nøytrale nyhetssaken i dag om at så er skjedd, så er det jo det at Karim Tahir er jo da ansatt til å drive med integrering og få frem mangfoldet ved Olavsfest og hele den greia der. Men så samtidig som han da skal være et eksempel på en veldig god integrering, så kaller han jo Syria for sitt eget kjære hjemland. Ikke sant? Og det her er jo påpekningen verdt å få fram, fordi det er ingen andre som tør å gjøre det, fordi det er det som er reell kritisk journalistikk. Det er ikke å godta alt som kommer fra myndighetene, eller fra Trondheim kommune, eller hvem det er som skulle stå bak den hver tid. Men det er jo heller å stille spørsmål, hva er vitsen med det her, hvorfor gjør man det her? Og nå er det altså flere år på rad hvor Olavsfest er da åpnet av ulike muslimer. Og da spør man jo seg, hva er det man faktisk feirer? Hva er det man prøver å markere? Og det må være tross alt greit å stille et par spørsmål om, men min oppfatning er det at veldig mange, spesielt når det kommer, med en gang det toucher på islam på en helt annen måte enn ofte rasismediskusjoner og sånt da, så er det islam, og så er det alt som angår Israel. Der er det på en måte en egen sånn kruttønne, sånn at hvis du nys i nærheten av den, så eksploderer den bare. Og det virker litt sånn her da, at det er heller ikke å være uenig om noe. Da må politiet inn og korrigere de her fæle folkene i dokumentet i dette tilfellet da. Men det vil jo ikke stoppe med oss. Det er jo ikke sånn at han, hvis han skulle få medhold, så er det sånn at det automatisk er ferdig da. Da er det bare enda mer vann på mølla til å fortsette å prøve å ta alle som er kritiske til enhver ting som ikke vanlige gemene hop alltid bare støtter opp om under uansett.
Og det sier litt om den arrogansen som også ligger der, synes jeg da, Christian. At det bare... Ja, så det jo meningsrommet som innskrenkes, ikke sant? Det du starter med en, og så fortsetter du etter salami-metoden. Det ikke noe sier om det. Ja, denne Midtøsten-dimensjonen er viktig, altså etter 7. oktober da, og etter at Midtøsten-konflikten liksom er blitt mye mer tilspisset også i våre egne land, så har det skjedd en skjerpelse av frontene, vil jeg si. Dette er solidaritet med Gaza, det er vel da også noe som er ganske viktig for venstresiden i Trondheim. Det var jo en professor ved NTNU som hadde palestinsk bakgrunn, som hadde slått opp en teltleir på campus for Gaza, var det ikke det? Og det han her tilgjør da også venstresiden, altså vår venn som har anmeldt oss, han er jo da i samme gate, så det er klart det er jo en sikkert en rød klut da, at vi er blant dem som ikke tar palestinernes side i denne konflikten. Og det er jo egentlig nok så voldsomme beskyldninger man må tåle da, i dagens Norge, hvis man ikke står på palestinernes side i denne konflikten. Altså man forsøker å arrangere en demonstrasjon, ikke sant? Så trenger du politioppbud, og det er ikke måte på. Nei, og det er jo litt snedig. Apropos det med anmeldelse av Israel, så har jo jeg jo tidligere blitt anmeldt, og det er jo en sak jeg venter på avklaring på der, fordi da hadde jeg lagt ut et bilde av at jeg sto på en Israels tanks, og så var det en annen mann som er en privatperson som skrev noe i mitt kommentarfelt som var helt innenfor. Altså, han støttet Israel og så videre, og var litt tøff i klippa, men han skrev ikke noe som er gærent, eller noe som på noen som helst måte var hatefullt, diskriminerende eller lignende. Og da blir jo han anmeldt av den palestinsk-norske forening, som da har en egen nettside som de teller alle som har dødd da, ifølge Hamas, som martyrer, ikke sant? At det er barnemartyrer, og de snakker om at det er så viktig å hylle dem her som da har offret seg for å drepe jøder da, og stoppe Israel, ikke sant? Så det er en ytterliggående organisasjon som kanskje med fordel kunne ha vært undersøkt litt om koblingene til ulike terrorelementer, men som likevel helt uproblematisk da ta som en seriøs aktør til å anmelde folk som har helt lovlige ytringer i Norge. Ja, så de tenker antagelig på seg selv som mainstream. Altså, hvis du spør den jevne nordmann privat, så vil han helt sikkert ikke anse dem som mainstream, men fordi at palestinismen da, i Norge, den er understøttet av mektige aktører, ikke bare i politikken, men fremfor alt i mediene. Altså, NTB og NRK er jo til tider altså, propagandavinger for palestinere. Og da kan det jo hende at palestinister av det mer hardcore slaget tenker at ja, ok, det er vi som representerer makten og normaliteten her, så da kan vi jo liksom bare gønne på da, mot disse her dristiperene som tar sjansen på å gå ut offentlig med støtte til Israel. Men bildet er jo litt mer komplisert enn som så da. Det er ikke sånn at NTB eller NRK representerer den norske befolkningen. Altså men det er kanskje det palestinister tror da, så da tenker de at ja, ok, det holder ikke å få gjennomslag i offentligheten, så la oss bruke rettsapparatet også. Så da tenker de kanskje at ja, vi har gode sjanser til å vinne fram, og da er vi over i det fenomenet som har blitt kalt for lawfare på engelsk da, altså juridisk krigføring. Så man forsøker da å bruke politi og rettsapparat som et instrument til å skremme eller demoralisere motstanderen, som da, selv om han ender opp med å ikke få noen ubehageligheter og ikke noe straff eller pengekrav eller noe som helst, så er det jo en distraksjon da, ikke sant? Så i beste fall så har du klart å holde motparten opptatt med hassle da, en stund. Men det er klart på oss er jo sånn rimelig bortkastet da, fordi altså,
Vi har stått i den offentlige stormen i så mange år at vi er rimelig tykkhudet, da. Så vi kan jo også av og til se med litt, sånn, litt humoristisk på dette fenomenet, som man kanskje ikke ville gjort, ja, en som ikke er vant til offentlighetens skarpe lys, da, ikke ville gjort for første gang. Så, ellers så, vi vil også knytte dette her an mot utviklingen i Storbritannia. Altså etter trippeldrapet på de småjentene i Southport, så var det jo masse mennesker som skrev ting på Twitter, på X, med, som heter nå, som de er blitt straffeforfulgt for. Så da er det lett å tenke seg at når Keir Starmer sier at jeg skal gjøre alt jeg kan for å beskytte muslimene, så ok, han er fra Labour, da er vel sannsynligvis en norsk Labour-representant i norske regjeringen på samme linje. Støre og Arbeiderpartiet i regjering skal gjøre alt de kan for å beskytte muslimene. Så da tenker han, ja, ok, nå kan jeg også gønne på, fordi kanskje de reagerer på samme måte da, i det norske rettsapparatet som de har gjort i det britiske. Altså, det britiske rettsapparatet har jo nærmest vist at de ikke har noen autonomi. Altså, de har bare tatt signalene fra regjeringen, og så har de dømt. Det er jo helt skrekkelig hva man er blitt dømt for. Da. Altså, ubetenksomme ytringer som er slettet etter kort tid. Så skal man få fengselsstraff i årevis. Dette er jo helt fullstendig galehus. Og denne autoritære dreiningen er jo noe vi ikke kommer til å finne oss i. Så vi vil jo bare stå opp mot enhver tendens i denne retningen. Ja, det som også er så ekstra spesielt, ikke bare i Storbritannia, men også i denne saken for så vidt, hvis man ser litt større på det, så er det denne holdningen om at man er over i en slags sånn krigstankegang fra den andre siden. At, for jeg har aldri følt noe behov for å si at det er noe krig med venstresiden, annet enn eventuelt metaforisk ordkrig. Men det er denne holdningen om at hvis du har etablert at det er en slags krig hvor de andre er fiender, så må de jo også implisitt være noe du bør utslette og bekjempe. For hvis du hadde betente debatter, så det har vært mange betente debatter i norsk presse opp igjennom. Mange som har ført til at folk også har fått, ja, en ting er det at de har blitt sett annerledes på etterpå, eller mistet sin anseelse eller lignende. Men her snakker vi om dem som vi er over i å bruke et lovspor for å aktivt bruke straffeloven. Og det er en, ikke bare det utritært, men også noe veldig sånn uempatisk med tankegangen. Fordi jeg klarer å forstå at Khamir Tahir er et menneske, som man bør ta hensyn til at folk er mennesker. Det er jo ikke noe mål i seg selv å ødelegge dem mest mulig. Men i dette tilfellet så er det åpenbart ingen av de hensynene som ligger andre veien. Og det, jeg snakker ikke om at det skal være så voldsomt med kos og klem, men det er bare det at det virker så kjølig, byråkratisk og prosessuelt. Det går ikke an å skrive et motinnlegg om at, vet du hva, jeg synes dere i dokumentet er noen forferdelige folk, jeg liker ikke at dere gjør sånn her. Det hadde vært fair. Men nei, da, det må appelleres, det må sendes et brev til denne her byråkratiske enheten som skal da prosessuelt gå gjennom om vi er gode nok mennesker, eller om vi da må bekjempes som mennesker. Og det er den som er så... Det er et forfallstegn, ikke sant? Fordi at demokrati har en pluralitet av oppfatninger om de forskjelligste spørsmål, og folk kan være uenige og diskutere så fylende fyker. Men det er jo ikke sånn at noen har krav på eller rett til å utrydde den andre. Altså, et mindretall må akseptere at et flertall har større innflytelse, men et flertall skal ta hensyn til mindretallets interesser. Men dette er på en måte den, skal vi si, gammeldags borgerlige offentligheten, da, som kanskje ikke finnes lenger, men som fantes da, den gangen man hadde et fungerende demokrati. I dag, så, ja, du er kanskje ikke i krig med ytre venstre, men altså, ytre venstre er i krig med deg, da. Det kan jeg bare si med en gang. Så, ja, det er jo en arv etter, altså, de har aldri klart å kvitte seg med den der totalitære dragningen. Altså, hvis du leser Marx eller Mao, eller så,
så er det jo rimelig klart fra de første sidene hvem det er som må ryddes av veien da, for at det jordiske paradiset skal kunne iverksettes. Og det akkurat den der, det er jo kanselleringskultur, da, kan du si, som vi kaller det i dag, da, hvor det skjer på alle slags arenaer, egentlig. At det er ikke nok å bare si at du er uenig eller beseire noen i en debatt eller få rett i en avstemning. Du skal knuse vedkommende. Mm. Da har du egentlig ikke et demokrati lenger. Da har du en jungel. Så da får vi liksom forsøke å motarbeide det da, og satse på at en dag så vil det komme bedre tider sånn sett også. Så jeg vil jo tro at et flertall egentlig ikke ønsker den autoritære dreiningen. Jeg tror at i sum, så hvis du hadde tatt en grei fordeling av vanlige nordmenn, og så tatt dem inn i en forsamling og stilt dem en del spørsmål, og de ikke følt på veldig mye sosialt stigma, og at naboene satt og hørte på hva de menn sa, så tror jeg at du hadde fått ganske mange ærlige folk som synes at det har gått for langt med ganske mange forskjellige ting. Det som er også litt snedig, for du nevner jo der med både med Marx og Mao, det er jo den her tankegangen om at de ikke vil være på den hoggeblokka med en gang den her revolusjonen har eventuelt hadde kommet. For det er jo en tilnærming som er det at de skal jo da skape en slags form for paradis her på jorden, ikke i himmelen, som vi andre kanskje tror på og liker. Men det er i hvert fall en tankegang om at de tror at mennesker kan bli perfekt, ikke sant? Og kommer også fra det med blanke ark, ikke sant? At vi kan forme mennesker til å gjøre hva man enn vil. Men så er jo vi mennesker, det er noe fælt med oss da, at vi er laget litt utifra gener og litt utifra omstendigheter, så ender vi oppe her og der og har litt forskjellige holdninger. Og det har alltid vært den store, store konflikten for dem på venstre siden, som gjerne skulle ønske seg at de kunne lage det her samfunnet, hvor alle bare gjorde akkurat sånn som de ville at de skulle gjort. Men det man ser i hver eneste av de her forsøkene på revolusjon, er jo at de første til å bli tatt er jo dem sånn som Karim Tahir, eller hvem noe enn du skal bruke som eksempel. Det er jo dem som ikke går hele veien, eller som er en del av den intellektuelle klassen, eller en del av den her oppbygde akademikerklassen, eller lignende. De er jo de første til å bli tatt av de reelle som prøver å virkelig ta. Så jeg synes at det er veldig mange som er på venstresiden i dag som kanskje er tilhører sånn type Arbeiderparti, eller de ikke nødvendigvis er så veldig revolusjonær eller så veldig ideologisk, men de blir brukt som sånn nyttige idioter av den lengre ut på siden, til å da stadig dra det her lengre, til at nå er det da en offermentalitet med at det er innvandrere som da er svake parter. Vi snakker om noen som er offentlig ansatt, har en lederposisjon, er politiker, alt mulig, som da går løs på en skribent i Dokument over en kommentarartikkel som på alle sett og vis etter mitt skjønn var ganske innenfor. Og da er det likevel så er da den som er offret, den som da anmelder og bruker politiets myndighet, som er den mektige, som er den politikeren, som er den som har alle velsignelsene fra storsamfunnet på sin side, til å da fremstille seg selv som et offer. Og det her er den nye måten å tenke, det er den nye måten å lage autoritære strukturer på. Det er å lage sånne fiktive offer, for at du da kan... Det er ganske dyktig. Makt. Altså, du er ja, sterkere enn motparten, og fremstiller deg selv som offre. Det er genialt hvis du tenker over det, men det er jo da... Det er sjelden at man ser på saken fra den synsvinkelen. Da. Og det, nei, altså, det er jo særlig multikulturen da, som er... hellig, som man ikke har lov til å røre. Det er jo på en måte hele altså den politiske klassen de siste 30 år har investert så tungt i det multikulturelle samfunnet at den dagen det da går i dass, så er deres politiske kapital lik null. Og dette her er sannsynligvis altså det går jo allerede i den retningen, ikke sant? Det krever ikke noe veldig store analytiske evner å se at vi er Sverige og Frankrike om noen år. Og da skal man for all del altså ikke pirke i denne idyllen. Og da blir man altså sånn som noen av hovedpersonene i Ibsen-dramaene som pirker i idyllen, altså da blir man en folkefiende. Det
En av de som er blitt folkefiende er jo Hege Storhaug, ikke sant, som har skrevet da bøker som har solgt i tusenvis av eksemplarer, som nordmenn helt åpenbart verdsetter. Og da i den offentlige sfæren så blir da hun gjort til en kjeltring. Så dette er jo dypt urettferdig, dypt antidemokratisk, men altså det er maktmisbruk da. Du kan også se da tegn til, hva skal vi si, klassejustis da. At den personen som har makt og har verv ønsker da å bruke rettssystemet til å stoppe munnen på den som ikke har det. Ja, det er akkurat det som skjer, og det er jo en utrolig sånn farlig utvikling, fordi det vil jo bare bli verre og verre. Det virker ikke som om den her loven og lovverket er jo bare nytt, så det er helt umulig for folk å tenke at det her skal bli bedre med det første. Det må jo kreve en enorm omveltning i valg eller lignende for at det skal bli annerledes. Og når du ser at også Keir Starmer har jo, i Storbritannia har jo lang tid på seg enda til å gjennomføre masse reformer og lovarbeid og holde på makta og styre på. Og han er jo kanskje den som utfordrer det her aller mest i Vesten, med å gå så langt i kampen mot ytringsfrihet at du fengsler folk som er på, ja, etter norsk lov ikke ville vært det, eller etter amerikansk lov, eller etter, ja, og ikke minst grunnleggende moralsk forståelse, etter mitt skjønn, i Vesten. Og spørsmålet er, vil det her bli også et tilfelle i Norge? Altså vil det, fordi en ting er liksom å ta Hans-Jørgen Lysglimt eller noen av de her som har kommet med veldig åpenbare altså ytringer som er nærmest for å bare gjøre det mest mulig drøyt og gå rett på en gruppe eller en person og begynne å bevege seg inn i trusler og så videre. Men så er spørsmålet, hvor langt skal det gå før det eventuelt også treffer her? Vil de prøve seg? Tror du, Christian? Fordi vi har jo sett flere saker nå, det har vært litt mer marginale tilfeller som skal opp i det minste, men som kanskje ikke, vi får se om de ender med dom, men jeg har i hvert fall vanskelig for å tro at hele vårt system er så rettferdig at det er moralen som sier det. Det er i hvert fall ikke det som er min erfaring. Så da er det vanskelig å tro at vi i Norge er så unik sammenlignet med andre. Ja, altså hvis man ser på utviklingen i Storbritannia og tenker at noe lignende kan risikere å skje med oss, så er det jo svært urovekkende. Og altså for Keir Starmers vedkommende, hvor mye sinne og bitterhet og personlige opplevelser av lidd urett som han skaper nå, det er jo veldig skummelt å tenke på, synes jeg. Altså, du får jo da en ganske stor del av befolkningen som går rundt med, altså nærmest med knyttede never i lommen og bare holder kjeft, fordi de vet at de har ikke makt til å gjøre noen ting. Og det, sånne følelser av avmakt er veldig, veldig skumle, da. Men Storbritannia er tross alt en del forskjellig fra Norge, da. De har sterkere maktstrukturer, de har et mer innarbeidet klassevesen. Det er egentlig mer autoritære enn nordmenn, da. Altså, i Norge så er vi nok en del rundere, da, enn det en høyt utdannet overklassegutt i Storbritannia med et eller annet viktig verv kan være. Altså, vi har ikke så mange av den mennesketypen i Norge, da. Og i Norge så er avstandene mindre, mange kjenner hverandre, ikke sant? Så det er på en måte mer litt sånn landsbyfølelsen, men jeg tror Keir Starmers program kanskje da er rett og slett å så splid, for da tenker han at da er det lettere å herske. Og noen i Norge kan kanskje også ha det programmet, altså rett og slett. Så splid, sørg for at det majoriteten tenker om multikultur blir så giftig og altså så, ja, brennbart, da, rettere sagt, at de ikke tør å si det. Og så lager vi et sånt latesom-samfunn der alle opptrer med en falsk fasade, der de hyller det såkalte mangfoldet som de egentlig ikke liker. Det er jo sett fra et maktpolitisk perspektiv, da, så er dette helt, helt fantastisk. Altså det verste en maktperson kan tenke seg, det er vel en uredd befolkning som har solidaritet og samhold seg imellom, og som ser på makten som sine tjenere og ikke som sine herrer. Altså det burde jo alle gjøre. Altså,
Jeg for min del ser på statsministeren omtrent som bestyreren i sameiet der hvor jeg bor, som ikke engang bor i blokka. Altså, den dagen han ikke gjør en god jobb, så kaller vi inn til generalforsamling og kaster ham. Ikke sant? Så dette der burde jo egentlig generalforsamlingen i sameiet i Norge gjort for lengst også. Altså, de som styrer dere er ikke deres venner. Altså, det er lekkasje i taket, og de har ikke ringt etter håndverkere for å fikse det. Altså, bytte dem ut, da. Hvor vanskelig kan dette være? Det har du helt rett i, Kristian. Etter pausen skal vi snakke litt om Tonje Brenna sin interessante tekst, kronikk i Aftenposten, men før det så kan vi spille litt reklame. Neimen, hei! Har du også antistatlige holdninger? Ja, da har du kommet til rett sted. Da er DokTV noe for deg. Men for at vi skal kunne lage DokTV, så er vi avhengig av din støtte. Vips et bidrag til 63 89 41. Takk. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokument Radio og ser på DokTV. Redaksjonen produserer døgnet rundt. Og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på VIPS nummer 638941. Det kan så. VIPS nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Ja, Kristian, vi er jo nødt til å snakke litt om arbeids- og inkluderingsministeren vår, som det heter nå. Det er jo en av de postene som har en evigvarende skiftende titel. Fordi det er alltid integrering hvis det er på høyresiden som sitter ved makten, og så er det inkludering når det er venstresiden. Og så sånn går dagene. Men Tonje Brenna i Arbeiderpartiet har jo da skrevet en kronikk i Aftenposten, og vår kollega Erling Martinsen har skrevet en god tekst om den her, for den har jo da titelen «I Norge er vi sjef i eget liv». Og i første setning, så som Martinsen skriver, så forstår man hvilken vei det her bærer. For hun skriver da følgende: «Integreringen i Norge går i riktig retning, men vi må gjøre mer for å forebygge og bekjempe negativ sosial kontroll og æresrelatert vold. Min klare beskjed til alle innvandrere er: i Norge er vi sjef i eget liv.» Og tydeligvis så er det da dem som er problematiske er da i dette tilfellet faktisk også Abid Raja og Venstre, fordi de da er villige til å støtte Fremskrittspartiet og høyre siden, og Brenna kategoriserer da dem som de snakker med utestemme om integrering, men kutter konsekvent i integreringstiltak som norskopplæring eller frivillige organisasjoner. Ting vi vet virker. Det tar oss ikke fremover. Snarere er det et hurtigspor for svenske tilstander i Norge, Kristian. Jeg visste virkelig ikke at det var det sto på i Sverige, at de ikke hadde nok svensk opplæring og nok bidrag til frivillige organisasjoner. Men nå har vi altså lært det her. Det er sånn det hele har startet. Altså, bomba og over 1000 bilbranner i året, det kommer rett og slett av at det er for lite statlige bidrag til frivillige organisasjoner i Sverige. Hva skal vi ta ut av det her, Kristian? Nei, hvor skal man begynne? Altså, en ting er jo selvfølgelig at nesten alt det hun sier er løgn. Det er jo en side ved dette her. Hun sitter i en slags... hun har en vanskelig posisjon, da, fordi hun er nødt til å være den politiske symbolfiguren som forsvarer det som ikke kan forsvares. Det er en veldig tung og stri jobb, men det er en del sånne jobber i regjeringskollegiet som da må gjøres da, av den som orker å stå der en stakkars stund, helt til det er neste
manns tur til å gjøre det. Og sånn sett er jo ikke integreringsinnvandringsstatsråden det eneste. Altså, i energipolitikken så har du jo hatt energiministre som har stått og løyet i årevis, ikke sant? Det er sikkert ikke noe ålreit jobb å stå og fortelle ting til befolkningen som du vet ikke er sant. Sant? At, nei, strømprisene kommer ikke til å øke, og det, når vi kan klare å gjennomføre det grønne skiftet og redusere CO2 med 50%, altså, det er bare løgn, sant? Og det samme gjør da på innvandringsfeltet. Det skjer ikke reell integrering. Det er bare å se på ekteskapsstatistikken for andre generasjon. Det gjør ikke det. Så da må du late som om du gjør det. For at hvis du ikke gjør det, så erkjenner du din egen utilstrekkelighet. Men det kan du ikke gjøre i politikken. Det er strengt forbudt. I alle andre menneskelige sammenhenger så er det vanlig da, blant mennesker som har en årrett relasjon, at de kan erkjenne egne feil. Politikken så er det ikke sånn. Så det... Altså, kaste penger etter problemet, ja, når begynte det å hjelpe da? Altså, i Norge så er det offentligheten som styrer 2/3 av kronene omtrent, det er ikke det. Altså, man har kastet penger etter så mange forskjellige ting. Nå er det sånn at de fleste som har en jobb i Norge har jo da egentlig en jobb i statsapparatet, enten direkte eller indirekte. Om du da ikke er i offentlig sektor, så er det da i... kanskje i en NGO-sektor som lever av det offentlige. Og dette er jo for klientvesen, da, som man kalte det under Romerriket. Altså, du får penger og et behagelig liv. Ok, du gjør ikke noe nyttig arbeid, men altså, du må gi meg din lojalitet tilbake. Altså, det er et dypt korrupt system, og i dette korrupte systemet så må du da av og til spille en rolle, og det er den rollen hun da går inn i. Altså, men dette er fullstendig latterlig teksten sin, hvor hun påstår at ting går i riktig retning og alt dette sludder der. Så det er et intellektuelt og moralsk forfall i hele denne politikken som er rystende. Vi hadde aldri orket å leve med sånn privat, ikke sant? I en bedrift eller en familie. Og da ville man satt foten ned med en gang. Ja, det er jo helt umulig, og det fungerer jo ikke i praksis, og det er bare løgn og fanteri fra ene til annen. Og det er jo... Det som gjør at det her blir litt humoristisk for meg, det er at det er så usalgbare løgn. Altså, det er ikke, det er en ting at det er en utakknemlig oppgave å ta, Kristian, men det går ikke an å stå der og si det at nei, det, hva sa jeg da, at integreringen i Norge går i riktig retning. Altså, det er samtidig som liksom en knivstikking over en lav sko, og du skal kjempe om at de her som driver knivstikket egentlig også er en slags offer da, for det her samfunnet også, samtidig som det, altså det henger ingenting henger sammen, det er bare sånn lappeteppe med holdt sammen av gaffateip, virker det sånn, forsøksvis. Og det som, den frekkheten også, med å si at det å ikke bruke nok penger på norsk opplæring i asylmottak, eller frivillige organisasjoner, er det som sendes på et hurtigspor til svenske tilstander, hvor det er bomber som går av. Det er bare så frekt samtidig. Ikke bare løgnaktig, men også så frekt. Og det er den der tankegangen om at selvfølgelig det staten er oss, og vi er staten, og derfor så er det kun staten som kan fikse det her. Altså, unnskyld meg, men Brenna også mener innerst inne at det er din egen fordømte plikt å lære deg norsk når du har flyttet til Norge. Altså, ingen kan lære deg norsk uten at du vil. Og det er den holdningen der som er altså så utrolig skadelig for systemet vårt, fordi de insisterer på at i denne kronikken så skriver også Brenna at de forventer en egen innsats, altså hvis folk, innvandrere da, ikke benytter seg av norskkurset og tar samfunnskunnskap og så videre, så dropper man støtta. Men det er jo ingen som har gjort mer for å fjerne krav, til både det å få oppholdstillatelser, for å jobbe seg til å få mer, altså statsborgerskap og alt det her. Det er jo bare å gjøre det veldig mye vanskeligere hvis man absolutt vil det. Men det har det ikke kommet noe forslag om i det hele tatt.
Så, nei, det er ikke realistisk. Det er jo konsekvensfritt for deg hvis du ikke gjør det som da politikerne antyder at du kanskje burde gjøre. Altså lære deg norsk for eksempel. Hvis du ikke kan norsk og skal møte opp igjen i en offisiell sammenheng, så får du jo tolk. Det er jo til og med, altså til og med i skolen, ikke sant? Så hører man jo det. Men la oss si at okay, du får ikke lenger tolk, kan du si da, som regjering. Da får du straks et problem, fordi da har du en hel liten sosiologisk klasse av personer som lever av å tolke. Og mange av dem vil jo da selv være tilhørende innvandrerbefolkningen og bli brukt som eksempel. Ja, de er jo godt integrert, de har jo jobb, ikke sant? De jobber jo med å tolke. Fantastisk. Men hadde det ikke vært bedre for landet om det behovet ikke fantes da, fordi man faktisk lærte norsk? Så da har du klientvesen igjen, ikke sant? Du har da en form for jobb som ikke burde eksistere hvis samfunnet fungerte som det burde. Da tar man en fiasko, og så lager man en sånn slags pornoversjon av den fiaskoen, hvor det da ser ut som en suksess i stedet. Der har du da et annet klientsystem. Du har en hel annen industri som jobber med akkurat den der sminkeoperasjonen der da. Altså kommunikasjonsbyråer, rådgiver og så videre, som da skal ta en katastrofe og få det til å se ut som verdens flotteste ting. Det er jo da også sysselsetting. Så til slutt så kan du spørre deg, hvem er det egentlig som gjør reelt samfunnsnyttig arbeid? Som da ikke bare er luft eller løgn, eller å prøve å sminke noe som egentlig ikke kan sminkes. Ja, det er et veldig godt spørsmål. Jeg tror det er et av de største spørsmålene i vår samtid, det å prøve å finne dem som ikke bare driver med bullshit-jobber. Ja. Men vi er nødt til å begynne å runde av, og vi må si at vi dokument trenger jo din støtte. Og hvis du liker arbeidet vi gjør og vil ha mer usensurerte nyheter og skarpe meninger, så støtte oss på Vipps 638941, eller gå inn på dokument.no og bli abonnent. Tusen hjertelig takk for at du fulgte oss i dag, og vi er tilbake i morgen kveld. Og ha en riktig fin kveld. Mitt navn var Espen Teigen, og i dag hadde jeg med meg Kristian Skaug. Takk for det.